Skal vi se, dro ut på fjellet, sovnet på sofaen. Nei, jeg må jo ikke begrunne det. Jeg kan jo bare skrive, jeg kan ikke komme. Kos dere og hils de andre. Martin. Perfekt. Jo, jeg må begrunne det. Hvis ikke jeg gjør noe med livet mitt, så er det sånn her det blir. Damene først. Og du, salmalaks hver fredag. Kanskje taco hvis jeg er heldig. Og Sigrid som gråter av Idol eller Norske Talenter, mens jeg svelger gråten ned uten å si noen ting. Jeg kommer til å gjøre alt det der. Jeg kommer til å være trofast og lojal og pliktoppfyllende. Trenger en runk. Hei! Hallo! Jeg ville bare være her og aldri komme tilbake. Jeg vil at livet skal bli noe annet. Og nå har jeg muligheten.